Hjertelig velkommen til Kongshallen og til utstillingen Non-figurasjon, som et samarbeid bl.a. med Norsk ambassade og kurator Il Capelli. Vi får gjerne komme fram. Det er en stor ære å kunne samarbeide med Norsk ambassade og med norske kunstnere. Og det er en glede og en ære å presentere fra Norsk ambassade minister Frode Solberg, som skal si noen ord for oss, og så Magnus Ramstad fra Sollentuna kommune. Dere får gjerne komme litt nærmere. Og velkommen. Tusen takk. Kjære kunstnere, kjære Ricardo Donaso, kjære Ilka, kjære kunstvenner. Som representant for Norge her i Sverige, så er det en stor glede for meg å være til stede her i Edsvik Konsthall på åpningen av utstillingen Non-figurasjon. Og vi kan vel nesten si at det har blitt en viss tradisjon med norske utstillinger her i Edsvik. Og flere av våre mest fremstående kunstnere har tidligere fått muligheten til å stille ut her. Og det setter vi veldig stor pris på. Og det understreker bare at Edsvik kan bli en plattform for norsk kunst og kultur i Stockholmsområdet. Forbindelsene mellom Norge og Sverige, de er, vil jeg nesten si, usedvanlig gode og usedvanlig nære. Nære enn de fleste av oss kanskje kjenner til det daglig. De dekker stort sett alle tenkelige områder. Fra politikk, næringsliv, handel, utdanning, utveksling på alle måter når det gjelder forskning, hva det måtte være, kompetanse. Og uansett område, så tror jeg det er få land i verden som samarbeider så nært som det Norge og Sverige gjør. På det kulturelle området så har det kanskje vært litt mindre. Selv om vi kanskje fra norsk side har sett mer over mot Sverige, og hentet da fra svensk film, svensk TV, svensk litteratur. Men i løpet av de siste 20-25 årene, så er dette et bilde som har begynt å endre seg litt. Og vi merker en stadig større interesse også i Norge for norsk kultur. Og i erkjennelsen av at kulturen er det som bringer folk enda nærmere sammen, i den grad vi kan si at Norge og Sverige har noe mer å hente der, vel, så spiller kulturen en veldig viktig rolle. Og det er også et felt som vi fra ambassadens side har lagt mye større vekt på i løpet av de siste årene. Nettopp for å unnvike dette. Det bringer oss enda nærmere hverandre. I dag så åpner en utstilling med 8 norske kunstnere. Og det gjør det vel dette til en av de større fellesutstillingene som har vært på denne siden av grensen, i hvert fall på en god stund. Det er en spennende samling verk som jeg tror både kommer til å begeistre og fascinere. Og sammen med de tidligere norske utstillingene som har vært blant annet der da her på Edsvik, så bidrar dette til å vise litt av bredden av norsk samtidskunst, sånn som det ser ut i dag. Så vil jeg avslutningsvis få lov til å takke både Edsvik Konsthall ved Ricardo og Ilka for et flott stykke arbeid, et godt samarbeid, og også da de andre som har bidratt til å gjøre denne utstillingen til det den er. Og jeg håper at et tallrikt publikum får lov til å glede seg over denne utstillingen i ukene som kommer. Og nok en gang, tusen takk for et godt samarbeid. Takk for. Jeg får lämna ordet till Ilka Berni som har ansvar för utställningen och utställningen. Allra största tack naturligtvis till konstnärerna. Utan er så ingen utställning. Alla 8 konstnärer finns här idag. Och det är ett fantastiskt ställe att jobba med. Och ni ska veta att fylla en sån här stor konsthall och att alla dessa 8 konstnärer ska hitta sin plats. Utan större bråk, få till en fin utställning, det är fantastiskt och det är ni verkligen värd en applåd för.
vi har glädjen och ära att ha en representant från kommunen. Och jag vill lämna ordet till Magnus Ramstad som är chef för kultur- och fritidsförvaltningen i kommunen. Så varsågod. Kommunen är väldigt stolt över att vi har satsat på det här området. Vi har investerat ganska mycket. Men utan det här andliga och själsliga så blir ett samhälle fattigt. Därför tror jag att den här konsthallen är väldigt viktig för oss. Och vi har förmånen att ha Ricardo Donoso som har stor kontaktnät. Och vi är en internationell kommun. 26% av invånarna har rötter i en annan kultur. Och därför vill vi ha den här internationella stämpeln. Och Norge är väldigt nära oss. Det är liksom, jag inviger just en utställning där borta från en konstnär från Sydkorea. Det är klart det känns ju lite längre bort ifrån, exotiskt. Ni är hjärtligt välkomna till Sollentuna kommun. Lycka till med den här utställningen och tack så mycket. Jo, vi var mycket stolta för igår när vi såg Svenska Dagbladet och den här utställningen Nonfiguration blev nominerad bland de 10 bästa utställningarna under hösten. Och tack att ni kom och hoppas att ni njuter av konsten och ja, det fina vädret också. Och tack er norska konstnärer så att ni har besökt oss här i Sollentuna. Och fortsätt njuta livet och konsten. Alla konstnärer. Hallå, hallå. Allesammans. Jag är Kurt Norman. Min far var född på Holmenkollen. Det brukar synas direkt, men nu sa du bara på förhand där. Men där fick jag en person. So new.